Ja, god dag. Da er det første prøvetagning med en ny måte å vise eksempler på. Vi skal nå ha et eksempel med kjernefysikk. Det er det samme som vi gjorde i timen, da vi hadde en nøytron som traff en kjerne, og vi fikk da 2 fragmenter og 3 nøytroner etter eksplosjonen. Det er da fisjon av uran 235, og det kommer da et nøytron inn. Og etter fisjonen så har vi 2 datterlegemer. Det var krypton og barium. Og i tillegg så hadde vi 3 nøytroner. Jeg kan tegne en figur. Da vil vi se at vi hadde et nøytron som kom inn og traff en stor uran 235-kjerne. Da fikk vi en eksplosjon. Og etterpå så hadde vi krypton og barium som fyker av gårde. Og i tillegg så hadde vi da 3 nøytroner. Og så skal vi regne ut da hvor mye energi er det som blir frigjort i en sånn prosess. Ok, da har vi definert oppgaven. Vi har altså da uran 235 som splittes til krypton og barium og 3 nøytroner. Og det som er viktig å huske på i en sånn situasjon, det er at ladningen er bevart, og at antall nukleoner er bevart. Jeg følte ikke på det her i sted, men vi vet det at et nøytron, det har ingen ladning, men det er jo et nukleon. Det gjelder her borte også. Ingen ladning, et nukleon. På uran 235 så har vi allerede følt på det. Det er da protontall 92 og 235 nukleoner i kjernen. Og når det gjelder krypton og barium, så er jo det uansett 2 isotoper. Og for å finne ut hvilke 2 isotoper som er mulig her, så må vi se i heftet vårt. Det er jo her vi finner alle disse tingene. Da har vi barium her oppe. 2 isotoper står oppført. Og vi har også krypton. Og som sagt så er det flere muligheter her, men i det eksempelet her så er det altså sånn at det uran 236-atomet, som det egentlig blir her, vi kunne godt ha skrive det at det her i en liten periode blir til uran 236, som så splittes til disse her. Det vi vet er at 236 nukleoner, det skal være bevart. Og en mulighet da er at vi får 89 krypton. Og krypton, det er atomnummer 36. Og så får vi da, hvis vi tenker oss da, vi har 236 nukleoner. 3 av de er der, da har vi 233. 89 til krypton. Da har vi 144 igjen som kommer til barium, og barium er atomnummer 56. Da kan vi sjekke det. 36 pluss 56, ja, det er 92. Så da er både ladningen bevart og antall nukleoner. 236 der, 236 der. Da kan vi begynne å regne. Vi skal altså finne frigjort energi. Og det vi gjør da, det er å sette opp et skjema for massesvinnet. Da tegner vi et skjema sånn som det her. Og det her er da masse. Og alle massene vi oppgir her, det er da i enheten U. Altså atommasseenheter. Så har vi da før, det blir nesten som et støt, men altså før og etter, en kollisjon her. Og på forhånd så har vi da denne 2, 3, 5 uranisotopen, og så har vi et nøytron.
Og dette er en oversikt over massen. Og massen til uran 235, den finner vi i heftet. Skal vi se her, uran 235, 235,04392. 235,34392. Sånn. 04392. Et nøytron. Jeg burde bare ta med hele den her med en gang. Ok, massen til et nøytron. 1,00866. Etter kollisjonen så står vi da igjen med krypton, barium, og så hadde vi 3 nøytroner. Det var da, vi hadde bare ett nukleon. Barium, der hadde vi 144, og krypton, det var 89. Ja. Og massen til krypton, 89, det var 88, 91763. Massen til barium, 144, 143,92294. Massen til 3 nøytroner, det blir da 3 ganger den som står der, 1,00866. Totalt da, masse før. Og her har jeg jukset litt. Tenkte at dette må jeg regne ut på forhånd. Massen før, da summerer vi de her. Det blir da 236,05258. Alle massene her er da i U, atommasseenheten. Massen etter, den har jeg også regnet ut, 235,8, oi, dobletall, 86655. Da ser vi det at massen før, den er 236, litt grann. Massen etterpå er 235, litt grann. Så vi ser det at massen før fisjonen var mer enn massen er etterpå. Det betyr at vi har et massesvinn her. Noe masse er borte. Et svinn. Og for å regne ut det, så tar vi rett og slett massen før minus massen etter. Da finner vi ut hvor mye som har blitt borte. Da har jeg også regnet ut på forhånd. 0,18603. U. Og det er da massesvinnet etter fisjonen. Det vi skulle regne ut er jo hvor mye energi som blir frigjort i fusjonen. Og det finner vi da ved å bruke Einsteins formel for hvilemasseenergi. E er lik mc i annen. Vi kan da regne ut den energien her. MS, det er altså da 0,18603, som vi har med U. Veldig viktig. 1,66 ganger 10 i minus 27 kilo. Og hvis du lurer på hvor det tallet kommer fra, så har du enten ikke fulgt med, eller så husker du ikke at det tallet står bakerst i boka, øverst på konstantlista, atommasseenheten, 1,66 ganger 10 i minus
27. kilo. Og i tillegg så hadde vi lysfarten, 3 ganger 10 i 8 meter per sekund i andre. Her får vi da ut et ganske stort tall, sånn energimessig. Skal vi se, 0,18603 gang 1,66 i minus 27 ganger 3 i 8 i andre. Der, den energien da, 2,78 sier vi da, ganger 10 i minus 11. joule. Dette er da energien som blir frigjort når ett uran-235-atom bombarderes med et nøytron. Dette er vel egentlig da fisjonsenergien av en uran-236-isotop, som spaltes til krypton, barium og 3 nøytroner. Og så kan det være interessant å finne ut hvor mye energi blir frigjort hvis for eksempel 1 kilo av det stoffet her fisjonerer. Det første vi må finne ut av, det er hvor mange uran-236 eller uran-235 atomer er det i 1 kilo. Jeg tror vi skal regne med 236, for man trenger jo dette nøytronet også. Så det gjør man ikke. Vi regner bare med 235. For å finne antall kjerner, så tar vi da den totale vekta, deler på massen til 1 kjerne. Totalt så hadde vi 1 kilo, og vi må da dele på massen til 1 kjerne, og det husker vi jo nå, for det var jo 235,04392 U. Regner vi ut det. Deler på, setter på en parentes, det kan være lurt. 235,04392 1,66 i minus 27. Ja. Da finner vi ut at det er 2,563, vi runder av litt der, 563 ganger 10 i 24, og det er da et antall. Her deler vi jo kilo på kilo, så det her er bare et antall, og det er da antall kjerner, antall uran-235 kjerner som vi har i 1 kilo av stoffet. Så det var antall kjerner. Så hvis vi da ser for oss at den energien der, den blir da frigjort n ganger. Den totale mengden energi er da så mye energi som skjer i en fisjon, ganger så mange fisjoner som kan skje hvis alle nukleonene i 1 kilo stoff fisjonerer. Så da får vi det tallet her da, 2,78 ganger 10 i minus 11. joule, ganger det store antallet som vi fant, nemlig 2,563 ganger 10 opphøyd i 24. Så hadde vi altså 2,78 opphøyd i minus 11 ganger det resultatet som vi akkurat fikk. Da får vi svaret 7,12 ganger 10 i 13. joule, eller da
72 terahjul. Husk at 70 tera, det er 10/12, så jeg bare rundet litt her fra... Så det hadde jeg jo ikke trengt å gjøre. 71,2 skal det være. Beklager. 71,2 terahjul. Tera er 10/12. 71,2 terahjul, det er jo ganske mye. Vi kan se hvor mye det er. 71,2 terahjul. Så håper vi at Wolfram skjønner hva jeg mener. Der ja, terahjul. Og da ser vi at det er igjen da cirka så mye energi som ble frigjort i den Little Boy atombomba som ble sluppet over Hiroshima. Og det er da cirka 17 kilotonn med TNT. Så det er 1 kilo med stoff tilsvarer 17 000 tonn TNT. Det er ganske bra. Da håper jeg dere har fått en oversikt over hvordan man regner oppgaver med fisjon. Hvis dere har noen spørsmål, så er det bare å sende inn i kommentarfeltet under her.